Det er kult å leve. Spennende. Det er godt å kjenne på at du er ferdig med å bli et mer og mer helt menneske. 100% menneske. En dokumentarfilm med en musikalsk vri du aldri har opplevd før. På reisen mot sin sanne identitet har Monica betrodd seg til et kamera. Jeg må jo bare innrømme at jeg var en jævla søt gutt. Dette har blitt en unik videodagbok. Jeg er et ærlig menneske. Dette er et ærlig dagbok. På vei mot kjærlighet og aksept. På det punktet der, at når du sitter med en i en sofa hjemme hos deg selv, og han begynner å gjøre fysiske tilnærmelser, akkurat da er det litt komplisert å være transseksuell. Nå er hennes drøm i ferd med å bli virkelighet. Det er en oåterkallelig operasjon. Du kan altså ikke vende tilbake. Nå vil hun forene kropp og sjel. Altså hvis det nå skulle dø, for eksempel, noe som kan skje, så er jeg et lykkelig menneske. 100% menneske. En musikalsk dokumentarfilm om å være seg selv fullt og helt. Faen i helvete, hva er det jeg har gjort? På kino fra 4. februar.